Men Tarjei Sandvik Moe, han med en ny erotisk thriller, faktisk. Mm, og Morten har møtt han litt og pratet om det. Jeg savner deg sånn. Det pene ansiktet ditt. Den myke huden din har varme fra kroppen. Tarjei, hva handler en affære om? Det handler om Anita Lønstrup, som i et forhold med en mann, som advokat, og så begynner hun som gymlærerinne, og så går det så dårlig som det kan gå, fordi hun blir endelig sett av Markus, og de innleder et forhold. Hvorfor er du her? Hvorfor jeg her? Dette vår hemmelighet. Som jo deg, og hvordan det å fått seg elskerinne i 40 året? Det var virkelig en kul rolle. Jeg har virkelig sånn tenkt ofte at jeg tror jeg kan gjøre en sånn type rolle. Og når jeg var med riktig dame som var Andrea, som helt rå i den rollen, så følte jeg virkelig at vi fant kjemien og at det var spennende å spille. Hvordan går man inn en manus og sånt til liksom sånn sexscener og det som Jeg tenker ikke over at jeg spiller en erotisk thriller, jeg spiller drama på en måte. Og så legger de mer det på liksom, tonen etterpå. Men å spille sexscener er jo åpenbart en del av det å spille en erotisk thriller hvis du en av hovedrollene. Og det synes jeg greit. Blir man sånn veldig alvorlig, eller cracker man opp i latter og det går litt gærent noen ganger? Nei, det kan fort være latter i mellom takes, men hvis det latter i scenen også, så er ikke det helt krise, det sånt kan det skje. På en måte, man ikke dønn alvorlig alltid når man gjør sånne ting. Ja, det har jo blitt noen gymtimer nå. Både kanonball og litt forskjellige aktiviteter. Er det første gang du har hatt en elskerinne i førtøret? Ja, det har jeg aldri hatt i virkeligheten. Sikker? Ja.